Jau, dagens vær. Holy crap, holy! We reached the top! Er det en fantastisk utsikt her? Nei, det er godt til sies. Fails and misty, streets are blue. Almond looks that chill divine. Some silken moment goes on forever, and we're leaving broken hearts behind. You mystify me, mystify me. I need perfection, some twisted selection that tangles me. Nei, jeg trynet den ikke, jeg bare kom litt bakpå, så jeg satt den og landet på rumpa litt. Ok, du ser skikkelig snømann ut i hvert fall. Kjøre på! Du har aldri kjørt den. Kjøre på, det er ikke sånn at det er å koke. Alleys they mattress, Jones and junkies twitching among hookers with coochies itching, spreading disease, spitting
different positions in the abyss. As children, they get lost in the mix. Gunned down for fresh kicks. Opposite color bits. It's deep.